Man tror kanskje at det tar lang tid når det spilles såpass mange fixed spill som det de gjør I mixed games, men jeg tror nok vi kommer til å holde ganske høyt tempo, og nå har vi fått første exit fra finalebord, Thomas, mannen med den desidert vakreste genseren I dag. Takk, jeg fikk en av en gave av Jørgen S. Grønnegrønn, fantastisk fornøyd med han. Han gikk ut til Budapest og fant den her for meg spesielt, så det fikk lov til å bruke den på tableen nå, ekstremt fornøyd. Hvor fornøyd du med spillet I dag? Min egen karakter, sikkert en god toer, men med tanke på det utgangspunktet var en sånn 1-1,5, så kanskje jeg leverte litt over evne, så det var bra. Jeg tror jeg spilte en hånd veldig dårlig på finalebordet, men der la vi Tobias og Alm avgjøre senere. Ja, hvilket spill var det du synes du spilte dårlig? Nei, det kan ikke heller ta de jeg spilte bra her for det. Jo, hvilket spill har du levert I løpet av den turneringen? Jeg tenkte egentlig på den ene hånda, men den glemmer vi. Hvilket spill har du levert I den turneringen? Jeg helt ok I Nolly Mitt Hold'em, og PLO sånn så der, og resten av spillet det egentlig bare å putte en finger opp I luft og gjette litt, men det gøy det også. Med det utgangspunktet så må det være ganske rått å ta seg til finalebord I Mixed Games da. Ja, og hvertfall når du ser rundt deg på de gutta som der, altså du har tidligere Norgesmestere og så videre, så at jeg får lov til å være med de og leke, veldig gøy. Så her det ikke snakk om å kondolere, her gratulerer vi. Ja, ja, absolutt stor gratulasjon, og første runde I barn blir på meg I dag. Jeg skal I hvert fall til barn for å ta følge med Thomas her, men som vi hører, dette en mann som virkelig har levert I Mixed Games her igjennom.